Rigtig god onsdag og velkommen til Trafik og Musik. Jeg skal egentlig bare en tur og hente resultatet av en legeundersøkelse. En ganske dyptgående legeundersøkelse. Og så har jeg oppdaget det at Pink Floyd er i farezonen. Vi kan ikke høre på Pink Floyd. Ikke hvis Roger Waters er med. Men her er en av Pink Floyd uten Roger Waters. Den kan vi i hvert fall høre på. Into the distance, a river of black stretched to the point of no turning back. A flight of fancy on a windswept field, standing alone, my senses reel. A fatal attraction, it's holding me fast. How can I escape this irresistible grasp? Gotta keep my eyes from the settling sky. Don't try to trace them, just an earthbound dismal high. Ice is forming on the tips of my wings. Unheeded warnings, I thought of everything. No navigation to guide my way home. Unladen empty, turned to stone. The soul entrenched is learning to fly. Condition grounded, determined to try. I keep my eyes on the circling sky. Tongue tied and twisted, just the earthbound dismal high. We'll be right back.
høre Learning to Fly med Pink Floyd uten Roger Waters. Etter at David Gilmour og Roger Waters ble uvenner. Og det de fremdeles. Nå kritiserer David Gilmour Roger Waters for å støtte Putin. Han har ikke gått ut og tatt avstand fra krigen. Roger Waters, jeg har alltid oppfattet han som en fredens mann. Men nå klarer jeg ikke høre når han synger om The Gunners Dream og The Wall og... Nei, han støtter faktisk Putin. Så vi må rett og slett vende Roger Waters ryggen. Her enda en David Gilmour-sang, On the Turning Away. Thank you.
dinero y amor. Y patatas. Ja, y patatas. Det føles ganske ille å måtte snu ryggen til Roger Waters. Galningen skal opp I FNs sikkerhetsråd senere I kveld eller I natt, europeisk tid. Så får vi vel høre I morgen tidlig eller noe sånt hva sikkerhetsrådet har gjort med den verdens svikeren. Alle trodde at Roger Waters var for fred, men nå det altså på tide å vende han ryggen. Det litt synd at det ikke går an å spille Pink Floyd fra gamle dager. Det har jo alltid vært en av de store heltene mine, Pink Floyd. Men nei, jeg kan ikke høre på gammel musikk med Roger Waters lengre, og definitivt ikke soloplatene til det svine. Vi får høre hva FNs sikkerhetsråd sier nå. Lurer dere på hvorfor jeg føler meg så dårlig? Ja, jeg har jo blitt sviktet av en venn. Jeg trodde I hvert fall var en venn. Jeg oppdagte det I fjor sommer, sensommeren, at det en som jeg trodde hadde vært en venn av meg hele livet, faktisk var en, eller faktisk siden 1981, sommeren 1981. Men han har faktisk vært min verste fiende, et nettroll, en skikkelig mobber. Og nå får jeg problemer med Roger Waters også, altså. Faen, ta deg, Roger Waters! That's why my heart feels so bad. Det jeg stolte på at du var en fredens mann. Og nå støtter du Putin. Ærlig talt, altså, det går ikke an. Why does my soul
Det var Mobbis og sang, men det finner ikke YouTube ut av, for det mikset der, det nemlig ikke kreditert noen det. Det står instrumental som artist. Nei, den litt frekk, men den faktisk tilgjengelig på iTunes, så hvor går det? Men årsaken til at jeg føler meg dårlig, det jo som sagt at jeg ble utsatt for denne vennesvindelen som jeg avslørte på sensommeren i fjor. Tenk en venn som jeg trodde var en veldig god venn, men som bare har lurt meg helt siden sommeren 1981. Og så nå, så jeg hører at Roger Waters, som jeg har stolt på i alle disse årene, virkelig ikke er en fredens mann. Han er en støttespiller til Putin og skal behandles i FNs sikkerhetsråd nå i natt, sentraleuropeisk tid. Nei. Livet det er og blir et tempel av frykt, som Elton John sier her.
uforutsigbart. I mange år så kan du tro at du har en venn, og så finner du ut at den vennen faktisk er den verste fiende og den største mobber. Og så kan du tro at Roger Waters er for fred, og at han alltid har vært det. Men det er vel en årsak til at David Gilmour ble drittlei av han for ganske mange år siden. Og nå får vi alle sammen vite det. Han er faktisk en støttespiller til Putin. Støttespiller til Putin. Helt utrolig, Roger Waters, det er en drittsekk. Det mange som kjenner denne garantert, og da FNs sikkerhetsråd holdt møte om fredsløsninger for krisen i Ukraina i går, hadde Russland nemlig invitert rockstjernen og tidligere Pink Floyd-medlem Roger Waters til å tale. Og hva sa Roger Waters til FNs sikkerhetsråd, reporter Helga Thunheim? Roger Waters påstod ifølge VG at han talte på vegne av sine 4 milliarder brødre og søstre, intet mindre. Han ba om umiddelbar våpenhvile, men så fortsatte han med å si at Russlands invasjon nok ikke skjedde uprovosert, og at han også fordømmer provokatørene. Mm. Og hva bakgrunnen for at Russland inviterer da en rockestjerne til å tale i FNs sikkerhetsråd? Roger Waters har ved flere anledninger forsvart Putin,
Tidligere så har han kritisert Vesten for å støtte Ukraina med våpen og anklaget NATO for å ha provosert Russland til å gå til krig. Og i haust avlyste han to konserter i Polen etter å ha møtt sterk kritikk i polsk offentlighet for sine synspunkter på Ukraina-krigen ifølge Dagsavisen. Og for bare noen dager siden så ga Waters et intervju til Berliner Zeitung der han snakket om russofobi og hjernevasking gjennom vestlige medier. Han stiller spørsmål om Putin en større gangster enn Joe Biden og de andre som har styrt amerikansk politikk siden 2. verdenskrig. Mm. Og hvordan ble budskapet hans I FNs sikkerhetsråd mottatt I går? Ja, Russland sin representant I FNs sikkerhetsråd, Vasilij Nebenzia, kalte analysen til rockestjerne for svært presis, og omtalte Waters som en av de mest prominente aktivisterne I antikrigsbevegelsen. Mens Ukraina sin FN-representant Sergej Kuslytskij var ikke spesielt imponert. Han kommenterte at Pink Floyd ble bannlyst av Sovjetunionen da de protesterte mot invasjonen I Afghanistan I 1979, og at det ironisk og om ikke hyklersk at Waters nå forsøker å kvitvaske en annen invasjon. Og så videre refererte han til en av Pink Floyd sine store hits, og kalte Roger Waters Another Brick in the Wall.
Det ikke mer sånn. Du har hatt jævlig bra punkterfett ut, ja? Ja, det jeg fikk på. Det fungerer super. If you don't have any art, you're pretty much lost.